Det første steget når du skal sette i gang med aksjer jo å finne et sted der du kan handle de. Og aksjer eller verdipapirer handles hos en sertifisert aksjemegler. Og de fleste banker som opererer i Norge for eksempel, som DNB, Danske Bank, S-Banken, Sparebank, Nordea, Storebrand og så videre, tilbyr aksjehandel. Og utover de kan du også se til utlandet, til Saxo Bank, Nordnet, Schwab, DeGiro, Pareto og så videre og så videre. Her er det mange å velge mellom. Åpner du konto hos noen av disse, oppretter de automatisk en verdipapirkonto for deg, som er det du trenger for å komme i gang med aksjer. Så da er du egentlig klar for å kjøpe og selge, men hvilke av de bør du gå for? Vel, de fleste ender nok opp med å gå med banken de har fra før. Det er jo enkelt og greit, og det kan jo virke som det er best å kjøpe aksjer der du har lån og kontor og alt annet. Men jeg synes i alle fall du skal sammenligne et par alternativer før du bestemmer deg. Og et par faktorer du kan se på når du skal velge deg megler er for eksempel hvilke aksjer kan jeg handle? Noen har begrenset eller ingen tilbud om handel i utlandet. Pris. Her er det stor svingning på minste kortasje og vanlig kortasje, så hvor mye du må betale når du kjøper og selger aksjer. Ordreutførelse. Her kan det variere mellom minutter til sekunder fra ordren er lagt inn til den er gjennomført. Dette er ikke så viktig for alle sammen, men det kan være ganske irriterende, spesielt om du skal handle aksjer som går fort opp og ned. Nummer 4, andre tjenester som aksjesparekonto, belåning på aksjene dine, rente på aksjekontoen din, options og så videre og så videre. Her er det uendelig med tilleggstjenester. Og selvfølgelig de med en stor aksjeavdeling og et seriøst tilbud vil kunne tilby mange ting som kan gjøre at du kan tjene mer penger på aksjer og investere mer effektivt. Og selvfølgelig til syvende og sist, god og effektiv kundehjelp og brukervennlig nettside. Her kan du spare mye tid. Og jeg har jo lyst til at kundehjelp skal være tilgjengelig på chat, telefon, e-post og svare raskt og enkelt. Og at de jeg får tak i vet hva de driver med og kan aksjer spesifikt. Så dette er noen av faktorene jeg ville brukt når jeg skal gå frem og velge meg en aksjemegler. For enkelthetens skyld har jeg satt opp denne oversikten over de største leverandørene i Norge og forskjellen på for eksempel pris og kortasje. Og jeg har jo ikke alle alternativene her, og jeg har ikke tilgang til all informasjon, men dette kan gi deg en sånn generell idé over hvor stor spredningen er. Og forskjellen på en dyr leverandør som Danske Bank og en billig en som Nordnet. La oss si om du handler aksjer i USA 5-6 ganger i året da, på ordre på en størrelse på 10 000 for eksempel, kan utgjøre 1200 kroner i løpet av et år, eller 70%. Og over 10 år vil jo det koste deg 12 000 i ren kortasje, eller 34 000 i tapt gevinst i det lange løpet. Så den lille forskjellen i kortasje kan utgjøre mye, så dette er det viktigste når du velger aksjemegler. Megleren din skal tross alt også ta vare på aksjene dine og ha ansvar for all kjøp og salg du gjør av aksjer. Så et par timer med research i de forskjellige alternativene kan være timer godt investert. Og du kan spare mye, mye tid og penger i det lange løpet og ikke være redd for å bytte megler om du ikke er fornøyd eller noen kan tilby en bedre tjeneste akkurat som på et lån eller ellers i banken. Og hvilke fond disse bankene tilbyr synes også noen er viktig, men du kan handle DNB og Storebrand sine fond hos Nordnet like så godt for eksempel. Så hvilke interne fond banken tilbyr bør ikke være så viktig. Og du bør ikke føle noe tilhørighet eller plikt ovenfor banken din for å bli der og handle deres fond. Du skal gjøre de beste investeringene for deg, og det er ikke alltid de beste for banken din. Og jeg startet selv å handle i banken min, for det virket som det naturlige stedet, men byttet senere til en renere aksjemegler, og det har jeg spart tid og penger på. Jeg betaler mindre kortasje, ordene går raskere gjennom, jeg får bedre og raskere kundehjelp, og hjemmesiden er mye mer oversiktlig. Så finn en seriøs aktør som ikke bare tilbyr aksjer som en tilleggstjeneste eller ettertanke, men som virkelig satser på en god opplevelse for investorer.
Og jeg handler nå hos Nordnet, som en veldig, veldig populær aksjemegler blant de nordiske landene, og spesielt i Norge og Sverige. Det en svensk bank, men de tilbyr online dedikert aksjemegling, så det har jeg spart mye tid og penger på. De har god kundeservice, og hjemmesiden veldig oversiktlig. Så jeg personlig kan varmt anbefale Nordnet. Jeg bytta fra banken min, og ellers så har jeg OK erfaring med DNB. Kanskje ikke like god som Nordnet, men helt brukbar tjeneste der. Men her det ikke noe riktig svar, men jeg oppfordrer deg i alle fall til å spørre deg selv om banken din også det riktige stedet for aksjehandel, eller om det finnes et bedre alternativ. Ikke vær redd for å bytte og sette ting opp mot hverandre. Og selvfølgelig, ting endrer seg, og tilbud blir bedre og dårligere. Og siden jeg startet å investere i DNB, har de mer enn halvert kostnaden, og ting har blitt mye, mye bedre. Så ikke føl noe tilhørighet eller ansvar overfor et selskap og for å bli der som stamkunde. Vær der det best for deg å være. Det var en liten kjapp video på det å velge aksjemegler. Dette det første steget å komme i gang. Og som sagt, et par timer med research kan spare deg for mye tid og penger i det lange løp. Har du noen spørsmål om det å komme i gang med aksjer, eller Nordnet, eller hva det skal være, sleng inn en kommentar. Og du fornøyd med mine videoer og mine tjenester, som denne videoen her for eksempel, så anbefaler jeg deg å abonnere. Og jeg har fått med at nesten 90% av dere som ser på videoen ikke abonnert, så jeg vil anbefale å gjort det. Gi meg en tommel opp hvis du lytter videoen. Håper jeg ser deg i min neste. Hei da.